Takk, president. Satsingen på etter- og videreutdanning fortsetter i neste års budsjett. Det er varslet innføring av master i lærerutdanningen fra 2017, og det vil bety en kraftig økning i antall studenter, og vil utfordre krav til kvalitet ytterligere. Særlig høyskolene står foran store endringer og utfordringer i lærerutdanningene som en følge av dette. Samtidig finnes det ikke spor av oppfølging på institusjonsnivå av dette i budsjettet. Hvordan vil statsråden sikre at de som skal utdanne lærerne blir satt i stand til denne store oppgaven? Statsråd Røe Isaksen. President, et av regjeringens viktigste prosjekter er økt kvalitet i skolen. Vi har nettopp lagt frem Lærerløftet på lag for kunnskapsskolen. En bred strategi for hvordan vi vil få det til. Strategien krever mer av lærerutdanningene. I tillegg til bedre grunnutdanninger skal lærerutdanningene bidra enda mer til videreutdanning. For å bidra til at lærerutdanningen skal klare dette løftet, la vi allerede i budsjettet for 2014 50 millioner til universitetene og høyskolene for at de skal kunne investere langsiktig i kompetanseoppbygging. Pengene er videreført i forslaget til budsjett for 2015. Dette er grunninvesteringer som kommer i tillegg til den konkrete finansieringen av hver enkelt videreutdanning. President, femårig masterutdanninger koster mer enn fireårig bachelorutdanninger. Det koster å ha studentene inne et ekstra år, og det koster mer med masteroppgave og mer individuell oppfølging. Det koster også å heve nivået fra bachelor til master. Det skyldes særlig at kravene til de som skal undervise på et masterstudium er høyere enn for undervisning på bachelornivå. En større andel av fagpersonalet i masterutdanningen må ha førstekompetanse, det vil si flere må være førstelektor, førsteamanuensis eller dosent-professor. Dette er prioriteringen denne regjeringen vil gjøre. For å hjelpe lærerutdanningene til å kvalifisere sitt fagpersonale til de nye oppgavene, viderefører regjeringen et tiltak direkte innrettet for det, nemlig den nasjonale forskerskolen for lærerutdanning, NAFOL. Den skulle etter planen vært trappet ned, men denne regjeringen prioriterer å videreføre satsingen. Forskerskolen kan tilby en bredere forskerutdanning enn hver enkelt institusjon har mulighet til alene. Lærerutdanningen er varslet om at omleggingen til master vil skje fra høsten 2017, at regjeringen tar sikte på det. De har 3 år på seg til å forberede overgangen. Nasjonalt råd for lærerutdanning har støttet overgang til master. Mange lærerutdanninger tilbyr allerede master og lektorutdanning, og for disse vil overgangen ikke bli så stor. Regjeringen har også varslet at den vil legge frem en stortingsmelding om struktur i høyere utdanning våren 2015. Utgangspunktet for arbeidet er at sektoren er for fragmentert for mange små og sårbare miljøer. Målet med arbeidet er studietilbud av høy kvalitet, forankret i solide fagmiljøer og en rimelig grad av kostnadseffektivitet. Målet er ikke å spare penger i seg selv, men at stordriftsfordeler kan frigjøre ressurser som kan gå til faglig virksomhet i form av bedre og mer utdanning og forskning. Jeg tror at lærerutdanningen kvalitetsmessig vil tjene mye på de endringene. Regjeringen har allerede satset kraftig på lærerne og på skolen i våre første 2 budsjetter. For å følge opp strategien vil regjeringen komme tilbake til Stortinget med forslag om ytterligere opptrapping også i fremtidige budsjetter. Ikke minst vil dette være knyttet til innføringen av nye masterutdanninger som vi tar sikte på fra og med høsten 2017. Representant Aasen. Jeg takker for svaret, og jeg synes det er bra at regjeringen viderefører fjorårets tiltak som statsråden redegjorde for. Jeg synes også det er bra at det varsles en opptrapping rundt dette her i tiden som kommer. Men samtidig så skal vi være klar over at det som nå skjer i årets budsjett er at med alle plusser og alle minuser og summert opp, så får høyskolene minus på 52,5 millioner, universitetene får minus på 71,5 millioner. Det som jeg da, og penger er viktig her, fordi at dette handler om hvordan universitetet og høyskolen skal kunne bruke handlingsrommet sitt for å legge til rette for disse studiene, samtidig som de skal utdanne etter- og videreutdannere. Men oppbygging av kompetansen er svært viktig, og det jeg da lurer på er hvordan statsråden kan være sikker på at dette klarer institusjonene med de budsjettene som nå legges opp til. Statsråd Røe Isaksen. President, universitets- og høyskolesektoren har altså en realvekst på 2,2% cirka. Det er for hele universitets- og høyskolesektoren. Det er et tall som står seg ganske godt sammenlignet med de foregående årene. Så er det ikke sånn at
alle institusjoner har hatt en realvekst, men de fleste institusjoner har fått det. Universitetene har blant annet fått målrettet tiltak, for eksempel til å støtte verdensledende miljøer. Det er en pott som ligger, som skal fordeles til universitetsbygg. Det ligger penger til vitenskapelig utstyr. Det er en stor forskningssatsing til høyskolene, så er det en målrettet satsing på stipendiater til profesjonsutdanningene. Det er en målrettet satsing, en ny satsing, permanent ordning for utstyr til blant annet sykepleier- og ingeniørutdanningene, som går rett inn i høyskolene. Så jeg kan ikke på stående fot kommentere på tallene til Marianne Aasen, men det er jo pussig at en så stor vekst, realvekst i sektoren, skal føre til at institusjonene flest får svekket økonomi. Representant Aasen? Jeg synes, takk skal du ha, president. Jeg synes statsråden ga et veldig godt svar på det selv, fordi at de påplussningene som det ble referert til, det er ting som ikke har noen ting med utdanning av lærere å gjøre, og som ikke nødvendigvis en høyskole hvor som helst i landet i og for seg drar nytte av direkte på sitt budsjett. I stedet får de kutt fordi at dere tar et effektiviseringsgrep, og dere får også, de får også kutt fordi at dere skal innføre egenbetaling for utenlandske studenter utenfor EØS-området. Og det er det som er realiteten for de som sitter på institusjonene og skal planlegge for disse reformene som kommer, og som statsråden selv peker på, at på til skal skje samtidig som det er mye usikkerhet rundt struktur, og som det påstås skal medføre stordriftsfordeler. Jeg mener det er krevende, og lurer på om statsråden er enig i det, at det er krevende å drive den type omstillingsarbeid, satse på nye prosjekter, samtidig som man har en stram økonomi. Statsråd Røe Isaksen? Ja, president, for det første så mener jeg det er en uriktig beskrivelse av UH-sektoren generelt å si at man har en krevende økonomi. Det mener jeg ikke er riktig, men man må selvfølgelig prioritere, og som jeg også da har understreket, så er årets forslag til budsjett for 2015 er et godt budsjett for UH-sektoren. Det er et svært godt budsjett for forskning, som også alle disse institusjonene nyter godt av. Og så blir jo svaret, når vi sier at vi skal ta sikte på en masterutdanning fra 2017, så er jo svaret at det vil selvfølgelig koste mer. Det er ikke noe tvil om. Og i opptrappingen mot det, så vil man også måtte vurdere hvert år når man skal sette inn midlene som må til for å få økt kompetanse, for å få et lengre studieløp, for å ruste institusjonene til å være i stand til å gjøre dette. Men når det gjelder for eksempel videreutdanningsløftet, så har jo disse 50 millionene som kom inn i budsjettet i år, som nå er videreført, vært en klar og tydelig og direkte styrking som gjør at institusjonene er i stand til å levere det historiske videreutdanningsløftet som regjeringen har satt i gang.